Da tillater jeg meg å stille følgende spørsmål til kunnskapsministeren. Som et resultat av store endringer i skolestrukturen i mange kommuner, ofte vedtatt i budsjettbehandlingen i desember, er det stort initiativ for å starte privat drevne skoler. Departementets lange behandlingstid og derav tidlige søknadsfrister gjør det umulig å få godkjent en ny privatskole til skolestart på høsten i det gjeldende budsjettår, selv om skolen skal bygge på kjent pedagogikk. Vil statsråden redusere den lange saksbehandlingstiden, slik at elever kan unngå et uheldig mellomår i slike saker? Statsråd Kristin Halvorsen. Først et par kommentarer til det som nå foregår når det gjelder skolestruktur i mange kommuner. For det første er det sånn at det er lokalt man har kjennskap godt nok til å gjøre gode avveininger. Og er det noe vi ikke har greie på i Oslo, så er det detaljer rundt hvordan skolestrukturen og som er for små til å holde et godt sosialt miljø for barna, og uten at reiseveien er avskrekkende for elevene. Men det som er situasjonen i en del steder, det er jo at det er et stort engasjement for mange grendeskoler, og at alternativet for mange foreldre og lokalmiljøet er å prøve å opprette en privat skole. Søknadsfristen for opprettelse av nye privatskoler er i forskriften til privatskoleloven satt til 1. april året før planlagt oppstart. Det er Utdanningsdirektoratet som behandler søknader om godkjenning av privatskoler, og i år har det kommet inn mange søknader med akkurat denne problemstillingen, 37 søknader om opprettelse av nye skoler. Av hensyn til elevene er det viktig at direktoratet i hver av disse 37 sakene går grundig til verks og gir sakene en forsvarlig behandling. Før godkjenning kan gis, må direktoratet innhente uttalelse fra vertskommunen. Samtidig må direktoratet forsikre seg om at søker oppfyller minimumskravene i loven. Før skolen skal starte opp, må skolen bl.a. fremvise et realistisk budsjett, inntaksreglement og ordensreglement må godkjennes. Skolen må dokumentere at lærerne ved skolen har den nødvendige kompetanse, og lokalene må godkjennes av fylkesmannen. Drift av en privatskole som skal gi opplæring til barn og unge er et stort og viktig ansvar man ikke skal ta lett på. Uten en forsvarlig saksbehandling vil vi ikke kunne forsikre oss om at den som søker oppfyller de forutsetningene som må være på plass for å få tillatelse til å ta på seg dette ansvaret. Jeg har forståelse for at et eventuelt mellomår, slik det siktes til i spørsmålet, kan være vanskelig for elevene og deres familier. Dette kan likevel ikke medføre at myndighetene skal ta lett på godkjenning av private skoler, og ikke undergi sakene en forsvarlig behandling for å sikre at barn får den opplæring de har krav på. Jeg vil derfor ikke endre søknadsfristen slik som det er i dag. Svein Harberg, vær så god. Takk, og jeg takker statsråden for svaret, som i stor grad viser at vi har samme fokus i saken. Det er barnas beste, og vi skal ikke fire på vilkårene. Det som likevel er en realitet, er at i løpet av den siste treårsperioden så er det ca. 360 skoler som er lagt ned. Skolestrukturen er kraftig endret, og det er ca. noen og 80 nye skoler som er kommet i samme periode. Mange av de har tilsvarende pedagogikk, spesielt Montessori-pedagogikken. Og konkret i Trysil nå er det altså slik at en plan om å starte på ny struktur fra 2011 plutselig ble endret til 2010. De skolene som søker der om Montessori-skolen, de har alt på plass, men kan altså ikke få det i gang i år. Og de har søkt om å få hastebehandling av søknaden. Det er 3 søknader i fylket, og det gjelder de 3 skolene, altså likebehandling. Men allikevel så legges det nå opp til at disse må gå 1 år i en ny skolestruktur med lang reisevei, for så å gå over på nye skoler som de har sagt de vil gå på. Statsråd Kristin Halvorsen. Jeg har ikke sett spesielt på skolene i Trysil, men de er altså 3 av 37 søknader som ligger, og jeg vil tippe at de andre skolene også vil hevde at de er i en tilsvarende
situasjon. Da er det ganske krevende å klare å kvalitetssikre godt nok hva som er det tilbudet som barna skal ha. Og barn i små privatskoler skal ha rett til det samme gode kvalitetsmessige tilbud som barn i alle andre skoler. Det finnes i helt spesielle tilfeller noen mulighet for unntak fra denne søknadsfristen, men da skal det være veldig spesielle grunner. Og ut fra det jeg vet, riktignok litt gjennom andre, om disse problemstillingene, så kan jeg ikke se at det er veldig forskjellige problemstillinger i Trysil i forhold til andre steder hvor man også har et ønske om å opprette private skoler. Svein Harberg, vær så god. Jeg registrerer at statsråden konkluderer med at hun ikke vil endre. Dette resulterer da i at barn i Trysil får en reisetid som er langt over det som vi vil anse som normal reisetid for barn. De bryter altså opp for lokalmiljøet sitt, for deretter året etter å komme tilbake, for prosessen er jo i gang, og søknaden er levert for å etablere skole fra 2011. Dette kan jo ikke være bra for barna og til barnas beste. Og det er min forutsetning hele tiden, og slik som jeg oppfatter det, så er det på plass, at pedagogikken er på plass, omgivelsene er på plass, alt det andre er på plass, det er statsstøtten som mangler. Disse skolene har også sendt en henvendelse om de kan få hjelp til å komme i gang på andre måter. Der er jo en rettighetslov, eller bit i opplæringsloven som gjør at de kan ha en privatskole uten tilskudd, men det skaper jo usikkerhet for barna. Er det en god måte å løse det på? Statsråd Kristin Halvorsen. Jeg tror vel at representanten Harberg har en viss forståelse for at jeg ikke kan stå og saksbehandle 3 privatskoler fra Stortingets talerstol. Vi må ha kvalitetssikring, og vi må ha en viss likebehandling i forhold til andre privatskoler som også søker. Det er ikke et riktig bilde at det har vært en massiv nedleggelse av småskoler i Norge, men det er selvfølgelig en trend som henger sammen med bosettingsmønstre, at noen steder kan ha problemer med å klare å opprettholde en skole av god nok kvalitet. La meg ile til med å si at mange steder så vil det være små skoler i Norge fordi vi ser ut sånn som vi gjør. Og det er en utfordring å sørge for at man klarer å samarbeide kanskje litt på nye måter også, for å både ha gode faglige miljøer blant lærerne og bedre miljøer blant elevene. Videokonferanser, andre måter å samarbeide på er mulige metoder å bruke. Så vet vi, jeg har bedt fylkesmennene om å gjøre en undersøkelse ut fra å undersøke elevenes reisevei som følge av de endringene som har vært. Og det vi vet er at det er 4% av barna som har mer enn 2 mil reisevei hver vei. Nå sier det kanskje ikke det så mye om reisetid heller, fordi det kan være ganske mange forskjellige forhold, men det sier i hvert fall såpass at den største utfordringen dreier seg ikke om lengden på skolevei generelt sett, men antagelig i veldig stor grad om å opprettholde et nærmiljø.